Velkommen til Frode, altså meg, blir filmskaper. Der er vi. Hallo. 2 uker og ny Frode blir filmskaper. Det er tøft å skulle komme seg ut av en depresjon samtidig som man skal jeg skal prøve å få drømmen om å bli filmskaper til å gå i oppfyllelse. Sånn som jeg opplever depresjon, så suger det all energi og all tiltaksevne ut av deg. Det er en dårlig kombinasjon. Men det må være mulig å finne ut av. Så det er en sånn der dobbeltjobbing da. Jobbe med å bli lettere til sinns og å prestere ting. Klippe ting. Filme ting. Så det ene hjelper vel det andre, tror jeg. Det virker i hvert fall sånn. For det går jo gradvis bedre. Og noe av det som har vært veldig gøy nå i det siste, har vært å prøve å klippe film på iPad Pro. Det er jo helt sprøtt. Sigrun har lånt meg sin iPad Pro veldig generøst her litt, og jeg kan klippe 4K 10-bit, og det er bare å scrolle seg fram og tilbake på tidslinja. Det er ikke lag, ikke alt bare flyter. Det er liksom mind-boggling, for å si det på godt norsk. Og i hvert fall da, når iPad Pro nå har USB-C-kontakt, sånn at du kan koble det til harddisker og minnekort og alt, og du kan legge til flere lydspor, flere videospor, basic fargekorrigering, lyd, ja, det er liksom helt vilt. Jeg kan ikke se noen sånne nivåer, altså sånn som når jeg klipper i Resolve eller hvor ellers, så kan du få opp sånne videoskop og se liksom om svartnivåene er krasja, eller altså under det som klarer å vises, eller om hvitt nivå er overeksponert, altså over det som klarer å vises. Mens her må du, når du driver med fargekorrigering på iPaden, så må du liksom ta det på øyemål. Og det er ikke noe samme med lyden da. Altså du har jo noen sånne broadcast-standarder som du skal holde deg innenfor. De har jeg ikke funnet en måte å se. Men den der enkelheten, altså. Bare sitte og dingle i hengestolen utenfor her, og sitte med iPaden i hånda. Det er så vilt. Når jeg studerte dette her, så satt vi på liksom absurd dyre PC-er og klippa, og vi måtte liksom ta inn foto i knøttliten størrelse, ikke originalstørrelse, for da var det ikke HD engang, da var det sånn standarddefinisjon, men vi måtte komprimere det enda mer for at maskinen skulle klare å liksom vise det. Og så kan du sitte nå her i 2021 og klippe liksom 4K-filer som er gudene vet hvor mange ganger større enn de filene jeg satt og klippet på når jeg studerte på en iPad. Hvor sjukt er ikke det? Sånn synes jeg er gøy. Sånt liker jeg. Jeg begynner å føle at jeg kan det tekniske biten her, så nå er det bare å få gjort dette her da. Få ferdig ting. Det er gull med denne serien her, at jeg klarer å lage ting. Annenhver uke så har jeg et konkret produkt. Men det er de der større tingene, altså. Må jeg for hampen få det ferdig.
Men jeg må også ikke banke meg selv i huet så hardt. For jeg har en tendens til å glemme at jeg har vært ganske langt nede i kjelleren mentalt. Hvis du sliter, ikke bank deg selv i huet. Jeg har stor trening i å banke meg selv i huet. Det kommer ikke noe godt ut av det. Klapp deg på skulderen hver gang du får til noe. Så må vi lære oss å gi mer faen. Jeg i hvert fall har en tendens til å gjøre ting mye mer sånn alvorlig eller viktig, eller hva jeg skal bruke ord. Så jeg jobber med å lære meg å gi mer faen. Ikke sånn der nihilistisk måte å gi faen på. Men å gjøre ting mindre seriøst, altså. Mål for tida fremover, gi mer faen på en positiv måte, og klappe seg selv på skuldra for små og store bragder, ass. Det tror jeg blir bra. Og klippe film på iPad. Det er gøy. Gjør gøye ting, folkens. Gjør ting som dytter deg opp. Jeg har ikke skjønt det. Det har tatt meg mange år å skjønne hva det er. Og jeg har ennå ikke helt skjønt det, men jeg begynner å skjønne det litt. Hoi, ja, dette ble da både Frode blir filmskaper og psykoanalytiker. Det var ikke helt planlagt, men sånn ble det nå. Du må ha en helt strålende 2 uker til vi ses igjen. Er det noe, så skriv en melding. Ha det bra!